Hva er jeg takknemlig for? Det spørsmålet fikk jeg ganske nylig også. Jeg tror egentlig det er veldig kjedelig svar, men jeg er jo veldig takknemlig for at jeg har for sønnen min, rett og slett. Det er liksom viktigste i mitt liv, og jeg fikk barn tidlig. Og var på vei i en ganske dårlig retning, sånn at for meg å få barn tidlig og skjerpe meg, rett og slett, er liksom noe som har betydd mye for meg, da. Derfor tror jeg at sønnen min betyr mye mer for meg, det sier sikkert alle, men han betyr mye mer for meg enn for andre, fordi han er mer enn bare sønnen min. Han er liksom lederstjerna som gjør at jeg hver dag prøver å bli et bedre menneske.